Så den største utfordringen med å jobbe i Norge, det den utydeligheten. Forskning viser at onboarding i Norge ofte skjer ved at man får vite at her pulten din, her PC-en din, her telefonen din. Lykke til, bare spør om du har noen spørsmål. Karin Ellis utdannet IT-ingeniør og har 30 års yrkeserfaring samt 20 års ledererfaring fra store norske bedrifter med kontorer og fabrikker over hele verden. Noen av avdelingene hun ledet var flerkulturelle og geografisk spredt over flere land. Karin har bodd og jobbet i flere land. I løpet av sin karriere har hun deltatt i mange internasjonale prosjekter hvor hun har jobbet tett sammen med mennesker fra hele verden. Hun utviklet etter hvert et inderlig ønske om å forstå og lære mer om andre kulturer. Karin har gjennomført systematiske intervjuer med hundrevis av mennesker fra hele verden for å samle informasjon om uskrevne regler og sosiale normer i de forskjellige kulturene. I 2008 tok hun initiativ til å etablere og utvikle et kulturtreningsprogram i bedriften hun jobbet i. Her holdt hun blant annet kurset Kunsten å arbeide med nordmenn, som hun har holdt for flere tusen personer over hele verden. I 2011 bestemte hun seg for å følge sin lidenskap for å utvikle og holde interkulturelle kurs. Hun startet Ellis Culture, et selskap som holder praktiske, jobbrelaterte kurs med konkrete tips om hvordan man skal oppnå bedre kommunikasjon med personer fra andre kulturer. De praktiske oppgavene i kursene hentet fra egne erfaringer i flerkulturelle miljøer. Og i denne samtalen snakker jeg med Karin om hvordan norsk arbeidsliv faktisk fungerer, og hva som ofte vanskelig å forstå hvis du ikke kommer fra Norge. Hei Karin, takk for at du ville stille opp. Aller først, før vi begynner, hvor kan folk finne ut mer om deg og om dine kurs? Ja, de finner Ellis Culture på Facebook, på LinkedIn, og selvfølgelig også på internett, altså ellisculture.com. Og der kan de lese om kursene jeg holder, og om bøkene. Og jeg har også laget både digitale kurs med ferdiginnstilte videoer, og jeg har skrevet bøker som kan være aktuelle for dere. Veldig bra, og jeg har også boka di her, Kunsten å arbeide med nordmenn. Veldig interessant bok, og den anbefales da til innvandrere som kommer til Norge for å jobbe, men ikke bare til innvandrere. Jeg tror også nordmenn, spesielt de som har ikke-norske kolleger, har godt av å lese denne boka, fordi vi litt som fisk i vannet, på en måte. Vi vet så lite om vår egen kultur, fordi det bare vår natur. Og de fleste nordmenn tenker ikke over sin egen kultur i særlig grad, fordi det på en måte alt vi kjenner. Ja, det helt riktig. Jeg fikk en e-post fra en mann fra Polen som skrev at når han var ferdig å lese boken, så ga han boken til sjefen sin norske sjef, fordi at han hadde prøvd å spørre sjefen om en del ting som han ikke forstod med den norske kulturen, den norske måten å jobbe på. Så da ga han, og sjefen hadde ikke greid å svare, han hadde bare sagt at sånn gjør vi det i Norge. Så da ga han den boken til sjefen, og ba sjefen om å lese boken, for det var svar på alle spørsmålene han hadde hatt. Ja, ikke sant? Det er utrolig vanskelig å vite når man ikke ser det fra utsiden. Men du jo ekspert på dette, på norsk arbeidslivskultur, og du har da som ditt virke å hjelpe innvandrere i Norge med å navigere denne jobbkulturen. Så det første jeg lurer på hva det viktigste man må forstå om norsk arbeidslivskultur hvis man som utlending jobber eller skal jobbe i Norge? Ja, da har jeg lyst til å begynne med en liten anekdote. Og det var en professor ved et stort norsk universitet som oppdaget at en del talenter som kom til Norge, som de var stjerner fra de landene de kom ifra, og så skulle de jobbe ved universitetet der han jobbet. Men etter noen år så stagnerte karrieren deres. Han tenkte at når de kom til Norge, så hadde de alle forutsetninger for å lykkes og få en god karriere i Norge, men det skjedde altså ikke.
Og så begynte han å undersøke litt i forhold til USA. Så han ønsket å sammenligne norsk arbeidskultur med USA. Og da sjekket han ut de samme tilsvarende altså personer fra de tilsvarende kulturene som kom til USA. Og de fikk en veldig god og lysende karriere i USA, men ikke i Norge. Dette syntes han var veldig interessant, så da gikk han til de det gjaldt, og så begynte han å spørre om hva det var som hadde skjedd. Og alle fortalte samme historie. Og historien deres, det er at da de kom til Norge, så hadde de alle muligheter. Men ingen fortalte de hva de skulle gjøre. Ingen fortalte de hva som var forventningene til arbeidet deres. Og i de landene, de kulturene de kom fra, hvis de gjorde noe som sjefen ikke likte, eller som sjefen var misfornøyd med, så risikerte de å miste jobben. Så de var redde for å miste jobben her i Norge. Og ingen fortalte de hva de skulle gjøre, så de ble rett og slett litt handlingslammet. Så det de fortalte var at da vi kom til Norge, hadde vi alle muligheter, men ingen fortalte oss det. Og nå har vi kastet bort 3 år av vår karriere i Norge. Så den største utfordringen med å jobbe i Norge, det er den utydeligheten. At du ikke blir fortalt hva du skal gjøre, du blir ikke fortalt hva forventningene er. Ingen forklarer deg de uskrevne spillereglene. Du har et mandat, men ingen forklarer deg hva mandatet er. Det er liten grad av oppfølging og lite tilbakemelding. Så man har alle muligheter, men man må finne ut av alle disse tingene på egen hånd. Og det var derfor jeg valgte å starte mitt eget firma i 2011, for å hjelpe folk i gang med disse tingene. Nettopp. Det er jo veldig interessant, og det får meg til å tenke på det du skriver i boka her om frihet under ansvar, at det er et sånn nøkkelprinsipp vi har i det norske arbeidslivet, og generelt også på skolen så finner vi det. Og hva legger vi egentlig i dette uttrykket frihet under ansvar? Ja, og det er igjen knyttet til den høye graden av tillit som vi har i Norge. Vi har veldig tillit til at folk har gode hensikter, og at de gjør det de skal. Og jeg kan jo fortelle om hvordan frihet under ansvar ble introdusert for meg som barn. Og det var når jeg skulle begynne på skolen, så sa min mor til meg at nå skal du begynne på skolen, og jeg vil praktisere frihet under ansvar med deg. Og det vil si at du vil få lekser, altså hjemmearbeid, fra lærerne dine, hver dag kanskje, og jeg vil forvente at du aktivt tar ansvar for skolearbeidet ditt ved å gjøre det, uten at jeg ber deg om å gjøre det, uten at jeg følger deg opp, uten at jeg sjekker at du gjør arbeidet ditt. Så jeg vil aldri be deg om å gjøre skolearbeidet, men jeg vil forvente at du alltid gjør det, og at du overholder de tidsfristene som læreren har satt. Og hvis du gjør det, at du lever aktivt opp til det ansvaret, så vil jeg gi deg frihet. Og friheten, det betyr at du kan gjøre skolearbeidet når det passer deg. Så du kan være ute og kose deg når det er fint vær og leke med vennene dine, men du må alltid levere skolearbeidet i tide. Og noen ganger så vil du ha problemer eller ting du trenger hjelp med, og da må du være ærlig og komme til meg, og du vil alltid få hjelp fra meg. Jeg er alltid der for deg hvis du trenger hjelp. Så dette var hvordan frihet under ansvar ble introdusert for meg som barn. Og det min mor egentlig gjorde, det var å introdusere meg til den aller viktigste uskrevne regelen i arbeidslivet i Norge, og også den lederstilen som blir praktisert på norske arbeidsplasser. Så min mor hun spurte meg ikke, hun ba meg ikke om å gjøre arbeidsoppgavene mine, altså leksene mine. Hun fulgte ikke opp, hun kontrollerte meg ikke. Men jeg kunne alltid gå til hun og få hjelp hvis jeg trengte det. Og omtrent sånn vil en norsk leder også oppføre seg på en norsk arbeidsplass. Så når man jobber i Norge, så vil man få veldig mye frihet, men det betyr at det også ligger veldig mye ansvar knyttet opp mot den friheten, og det er viktig å forstå det ansvaret og levere
det man har avtalt å levere, og si fra hvis man ikke klarer å gjøre det. Nettopp. Så spiller ingen rolle hvordan du gjør det. Det er veldig lite sånn mikrostyring på det, men bare du leverer de resultatene som det er innenfor ditt mandat og ditt Ja, ansvar. for det er lett å tenke at min mor ikke var interessert i skolearbeidet mitt. Men min mor var egentlig veldig interessert i skolearbeidet mitt. Men det hun gjorde, det var at hun ga meg rom til å gjøre arbeidet mitt på min egen måte. Hun ga meg frihet til å gjøre det når det passet meg. Og hun lot meg utvikle mine egne metoder for å kunne jobbe selvstendig. Så hun gjorde meg til et veldig selvstendig menneske. Så det med detaljstyring på arbeidsplassene, det er veldig lite vanlig, og veldig lite likt i Norge. Så da sier vi på norsk at det kommer inn med morsmelka litt hos mange, dette, ikke sant? Ja. Et avsnitt i boka di heter «Kan du se på dette?» Hva er det en leder egentlig kommuniserer med dette, og hva forteller det om den norske arbeidskulturen? Ja, det forteller hvor utydelig det kan være, for det når vi sier «kan du se på dette», så det eneste det ikke betyr, det er at du bare skal se på noe og legge det vekk. Det betyr det i hvert fall ikke. Så det betyr at du skal se selvfølgelig på det, men du skal finne ut, altså det betyr at noe er delegert til deg, og at du har et mandat til å gjøre noe. Og hva som skal gjøres blir opp til deg å finne ut av, så det blir første del av oppgaven. Og det kan for eksempel være et problem som skal løses. Det kan være noe du skal lese og skrive en anbefaling om hva man gjør videre. Eller det kan være for eksempel en e-post fra en kunde eller en student som man skal svare på. Så oppgavene kan være helt forskjellige, så du må finne ut hva det er som skal gjøres. Og selvfølgelig, hvis man ikke skjønner hva man skal gjøre, så må man spørre. Så kan du se på dette, bør ikke forstås ordrett. Det er en måte vi indirekte ber om at noe må gjøres på din måte. Ja. Det finnes undersøkelser som viser at et godt arbeidsmiljø, det er det som for nordmenn faktisk er enda viktigere enn for eksempel lønn. Men hva vil du si vi egentlig legger i begrepet godt arbeidsmiljø i Norge? Ja, det er viktig å skjønne at alle på en arbeidsplass har ansvar for et godt arbeidsmiljø. Og det er først og fremst ved å være en hyggelig kollega. Å ha en positiv innstilling, og ha en positiv innflytelse på andre, være hjelpsom, sånn at det blir lett for kollegaen å spørre om hjelp. Så det er det å bidra til et godt arbeidsmiljø. Det er også viktig å delta i kaffepauser, altså være en del av det sosiale miljøet på arbeidsplassen. Delta i kaffepauser, delta i lunsjen. Man trenger ikke delta hver eneste gang, men regelmessig å delta. Og for eksempel så var det en ukrainer som sa til meg at jeg går på jobb for å jobbe, jeg går ikke på jobb for å drikke kaffe. Og da sa jeg til han at da er det noe du faktisk ikke har forstått om norsk arbeidsliv. Og det er hvor viktig det er å være en del av arbeidsmiljøet og bidra positivt. For det å drikke kaffe på jobben, det er selvfølgelig det sosiale limet, sant, å bygge relasjoner og tillit. Men det er også en arena for problemløsning, hvor man kan få hjelp med problemer. Det kan være problemer i privatlivet hvis man skal kjøpe en ny leilighet, for eksempel. Hvordan gjør man det i Norge? Men ikke minst at man kan få hjelp med små problemer på jobben også. Så det er veldig viktig å være en del av det. Og hvis man skal ha en god karriere i Norge og avansere til en lederstilling, for eksempel, så er det ikke nok å bare komme på jobb og jobbe som om man er en maskin og gå hjem. Selv om man jobber hardere enn de andre, så er det ikke sikkert at man blir forfremmet til leder hvis man ikke også er en god en god samarbeidspartner, god diskusjonspartner på jobben. Nettopp, så det å være omgjengelig er på en måte det er nesten like viktig som å
å være kompetent, ikke sant? Det er liksom Ja, og en av de verste tingene, altså, av norske arbeidsgivere, sånn en av de tingene de frykter mest, altså er mest redd for, det er å få, mennesker med negative holdninger som har en negativ innflytelse på andre medarbeidere. Det er noe de er aller mest redd for. For det er et dårlig negative holdninger kan lett spre seg til andre på arbeidsplassen. Ja, og møtet med det norske arbeidslivet oppfattes kanskje som litt mer krevende og utfordrende enn det mange faktisk ser for seg på forhånd. Så hvilke råd kan du gi til de som kommer til Norge da, og skal navigere denne utydelige og uforutsigbare jobbkulturen vår? Du var jo litt inne på det allerede. Ja, det er veldig viktig å spørre, ikke være redd for å spørre. Du kan også be om å få en fadder, som nyansatt, hvis du ikke allerede har fått en fadder. Så en fadder, det er altså en navngitt person, altså en slags mentor, som kan hjelpe deg i gang med først og fremst det praktiske, men de kan nok helt sikkert hjelpe til med litt sånn jobbspørsmål også. Så be om å få en fadder, og bruke kollegaene, for kollegaene er ofte mer tilgjengelige enn lederen. Men det som jeg vil anbefale alle, det er at de i løpet av den første tiden de er ansatt, ber om, altså etter noen uker, eller kanskje et par måneder, ber om et uformelt møte med lederen sin. Da har man fått en del spørsmål, man har begynt å jobbe, og så har man kjent litt på utfordringene, og da kan man, det kaller vi gjerne for avstemme, altså harmonize på engelsk, altså avstemme forventningene, finne ut om leverer jeg, er sjefen min fornøyd med arbeidet mitt, er det ting jeg bør gjøre annerledes, jeg tror at det blir forventet det og det av meg, stemmer dette, eller har jeg tatt litt feil? At man finner ut av alle de tingene man lurer på. Og da kan det være lurt å avtale et møte på forhånd, og så ta et lite og uformelt møte med lederen sin. Mm. Ja, for du skriver også at det å være nyansatt, det kan være litt sånn kaotisk, og at onboarding er litt lite ustrukturert, så det kreves altså en del, eller det kreves at man er litt proaktiv, rett og slett, som nyansatt i Norge. Ja, og forskning viser at onboarding i Norge ofte skjer ved at man får vite at her er pulten din, altså skrivebordet ditt, her er PC-en din, her er telefonen din, lykke til, bare spør om du har noen spørsmål. Og det er en veldig krevende situasjon for en nyansatt, for en nyansatt har ofte, når man er i en sånn situasjon, så er det veldig vanskelig å komme på noen veldig gode spørsmål. Altså spørsmålene bør egentlig være hva bør jeg begynne med å gjøre, og hvem kan hjelpe meg. Men det da må man egentlig finne ut hva har jeg, hvilke verktøy har jeg på pulten min, altså på PC-en min, hva kan jeg lese, og hvem kan jeg snakke med? Og da er det ofte lettere å gå og snakke med kollegaene igjen. Så når jeg holder kurs og skriver boken min, så forbereder jeg folk på at det er et veldig vanlig scenario når man starter i en ny jobb. Og det kan være, hvis man kommer fra en kultur hvor man er vant til å bli fortalt hva man skal gjøre, så kan det være en ganske skremmende opplevelse. Og når sant skal sies, så er det faktisk ganske skremmende for nordmenn også å bli satt i en sånn situasjon. Forskning viser at mange nordmenn begynner å tvile på sin egen kompetanse når de sitter der og lurer på hva de skal begynne, hvordan de skal komme i gang med arbeidet. Ja, så det er ikke bare utlendinger som kan få et lite sjokk i nye jobber. Jeg har også skrevet en bok for norske arbeidsgivere om hvordan de kan hjelpe folk med å gi folk, altså nyansatte, en bedre start i jobben. Og da tenker jeg spesielt på de som kommer fra andre kulturer, men det vil også hjelpe nordmenn. Ja, altså mange setter jo pris på denne norske modellen med flat struktur, og det er veldig mange som har de har de har kanskje et glansbilde av det på en måte, i hvert fall i teorien.
Men hvilke svakheter mener du at denne kulturen har? Er det noen svakheter? Ja, det er mange svakheter. Den er uforutsigbar og utydelig. Og det utydelige har vi snakket en del om, men for eksempel uforutsigbar med at det kan være vanskelig å vite hvem som tar avgjørelser. Sjefen er ofte lite synlig og lite tydelig, og lite handlekraftig. Og lider kanskje av noe vi på norsk kaller for beslutningsvegring. Det vil si at de synes det er vanskelig å ta beslutninger. For i Norge så har vi på norske arbeidsplasser så høy grad av konsensus. Vi vil så gjerne at alle skal være enig før det blir tatt en beslutning. Men da blir det ofte veldig mange møter, og noen ledere synes det er vanskelig å ta den endelige beslutningen. Så det blir møte etter møte etter møte, og når en beslutning er tatt, så kan det gjerne bli omkamper også, at noen sier at ja, men jeg var uenig i den beslutningen, og så vil de starte en ny diskusjon etterpå. Så det er mange svakheter. Det er en del ledere som de vil helst være hyggelig på jobb, og det vil vi jo alle, men det å stoppe uakseptabel adferd er en del av lederoppgaven. Og noen norske ledere synes det er så vanskelig å si fra ved uakseptabel adferd at de lar være å gjøre det. Så en del uakseptabel adferd får på en måte lov å fortsette. Så det er en del svakheter med denne måten å lede på. Ja, og da er vi inne på konfliktsituasjoner. Jeg får ofte spørsmål fra mine studenter. Hvordan løser man best konflikter på norske arbeidsplasser? Så hvordan bør man te seg i konfliktsituasjoner, og er det noe man ikke bør gjøre i sånne situasjoner? Ja, altså mange nordmenn er konfliktsky. Det vil si at de unngår konflikter. Det er en del av kulturen, og kanskje det er litt derfor vi har det så fredelig her oppe i nord. Lite kriger og sånn. Men noen konflikter må tas faktisk for å få et bedre miljø etterpå. Og da er det lurt i Norge, som i alle land, tror jeg, å gjøre det på tomannshånd. Det vil si at man starter der hvor konflikten er, og med den personen som man har en konflikt med, ved å snakke med vedkommende. Og da er det også lurt å ikke være konfronterende i en norsk setting. Og det å ikke være konfronterende, hva vil det si? Jo, kanskje at hvis du sier at jeg oppfatter at fordi at en oppfatning vil alltid være subjektiv og personlig, så ingen kan si at du konfronterer ved å si det. Og hvis du i tillegg, etter at du har presentert den situasjonen som er konflikten, så hvis du i tillegg sier at man kanskje jeg tar feil for å åpne for at det kan være at din oppfatning faktisk ikke er riktig. Og det var noe jeg lærte meg med årene, å bli mindre konfronterende, og åpne for at jeg tok feil. Fordi at jeg har jo opplevd noen ganger at jeg har vært ganske sikker på at jeg har hatt rett, men så viste det seg at jeg tok feil. Og da åpner du en bakdør for deg selv ved å si, men kanskje jeg tar feil. For da er det lettere å backe ut, altså gå ut av situasjonen, gå ut av konflikten, hvis det viser seg at du har tatt feil. Så det vil jeg anbefale i et norsk miljø i alle fall. Så lære en del sånne fraser som gjør ting litt mer subjektivt og litt mer indirekte, rett og slett. Ja. Ja. Og ja, vi snakket jo nå om Norge. Ofte så blir jo Norge puttet i bås med resten, altså de andre skandinaviske landene, de nordiske landene, og den sosialdemokratiske arbeidskulturen, det er kanskje noe som er felles for alle disse landene i Nord-Europa, men er det noe som skiller Norges jobbkultur fra for eksempel de andre nordiske landene? Ja, litt forskjeller er det jo. Det er jo ganske mye likt. Norge og Sverige for eksempel er relativt like. Men en interessant ting er at i Norge så har vi ikke noe aristokrati. Altså, vi har kongefamilien som er unntaket, og så har vi alle oss andre. Mens i Sverige og Danmark så har man aristokrati. Så Sverige og Danmark er litt mer hierarkisk enn Norge, som er mer egalitært.
Sverige er kjent for at de er enda mer glad i konsensus enn altså bruker det enda mer enn i Norge. Og de er kjent for å være god på å planlegge, altså de planlegger enda bedre, og når de først har lagt planer, så følger de planene. Mens nordmenn, vi er sånn at vi planlegger en del, og så improviserer vi mer. Så jeg var og holdt kurs i Polen for polske kommuner, og da sa polakkene at de oppfattet nordmenn som the Italians of the Nordics, altså italienerne i de nordiske landene, og da tror jeg de mente litt mer sånn improvisasjon og litt mer ad hoc. Når det gjelder Danmark, så ligger jo Danmark mellom Norge og Tyskland. Så Danmark er mer hierarkisk og mer tydelig, og de har en mye, mye mer direkte. Største forskjellen er at de er mye mer direkte når de snakker. De er ikke konfliktsky spesielt, og sier mer direkte fra om det som må gjøres bedre, for eksempel. Og hvis vi mot slutten også prater litt om jobbsøking, så er det jo generelt mangel på arbeidskraft i Norge. Allikevel så vet vi at det for mange faktisk er ganske vanskelig å få jobb i Norge. Så er ikke det et paradoks? Jo, det er et veldig stort paradoks, men det er noen kulturelle faktorer som slår inn. Det er egentlig 4 faktorer, så hvis jeg skal ta de veldig kjapt. Det første er at vi har et sterkt stillingsvern i Norge. Det vil si at vi har arbeidsmiljøloven i Norge som regulerer arbeidslivet. Og den i arbeidsmiljøloven gjør det vanskelig for arbeidsgivere å si opp ansatte. Så vi har ikke en sånn hire and fire-kultur. Det er vanskelig å si opp ansatte, og det er en veldig positiv ting. Men så har den en bakside, og baksiden av dette er at det er vanskeligere, når det blir vanskelig å si opp folk, så blir arbeidsgiverne veldig, veldig forsiktig med hvem de ansetter. Og da er det lett for at de går for det trygge valget, og det trygge valget er kanskje en nordmann som snakker norsk, og som forstår kulturen. Ja, som forstår alle de uskrevne reglene. Så derfor, i forhold til dette med stillingsvernet, så vil jeg anbefale de som søker jobb, å vurdere å søke midlertidige jobber som første jobben i Norge, fordi at de er mye lettere å få, og da får du bevist hva du kan, sånn at det blir lettere å få jobb nummer 2. Så det var første elementet. Det andre elementet er det sosiale, som vi har snakket om, dette med arbeidsmiljø. Så hvis man ikke beskriver hvordan man samarbeider med andre. For en ting, hvis du leser norske jobbannonser, så vil du se at samarbeid står nevnt i alle jobbannonser. Det er utrolig viktig, som vi har vært inne på før. Og da er det også viktig å beskrive hvordan du samarbeider med andre. Altså beskrive personligheten din, og hvilken innflytelse, sånn at arbeidsgiverne får inntrykk av hvordan du vil, hvilken påvirkning du vil ha på resten av teamet som de har fra før av. Og så kan det være personlige spørsmål under intervjuet, for norske jobbintervjuer er mer personlig enn de ofte er i andre kulturer, og hvis man er motvillig til å svare på disse spørsmålene, så vil det virke som om man har en negativ innflytelse, eller negativ innstilling. Og det var punkt 2, og punkt 3, det var motivasjon. Det å ha indre motivasjon, at man har en indre drivkraft som gjør at man får lyst til å gå på jobb, altså både gjøre jobben, men også å være på den arbeidsplassen eller i den bedriften. Og det er veldig viktig å vise at man ønsker det. Så det å trenge penger, altså dette med lønn og status og bonus og sånn, det er ikke indre motivasjon. Indre motivasjon kommer fra hjertet. Så det må man også beskrive i søknadsbrevet. Og tredje, eller fjerde og siste element er at kandidaten mangler referanser.
Og referanser viktig for å vise at du har prestert, altså gjort en god jobb, i tidligere jobber. Og hvis du bare har referanser fra hjemlandet ditt, og du kommer fra et land, spesielt hvis du kommer fra et land hvor man vanligvis ikke snakker engelsk, så har de mindre verdi enn norske referanser. Så det veldig viktig å få noen norske referanser. Og da er vi tilbake til det med å søke på midlertidige stillinger. Det er viktig å komme i gang med en jobb i Norge, og det er viktigere å ta en jobb, altså en hvilken som helst jobb, enn å gå arbeidsledig. Vise at du kan møte opp, vise at du kan være pålitelig. Ja, for å få de første referansene. Så det å ta en jobb som du er overkvalifisert for som første jobben i Norge, det må du kanskje regne med å gjøre. Og da er det for det gir deg verdifull arbeidserfaring, du får praktisert norsk, og du får referanser i Norge. Så det var de 4 faktorene som gjør at Norge er faktisk et veldig vanskelig land. Mener ikke å skremme folk, men det er viktig å være klar over disse tingene når man skal søke jobb i Norge, og hvordan du skal navigere i forhold til disse kulturelle faktorene. Og du har jo også en bok om dette, om å søke jobb også. Den har ikke jeg, men du har den der, ja. Skal vi se, Soul Jobs. Og det finnes på mange språk. Ja. Sant? Ja. Så hvordan kan man da vise kompetanse? La oss si man er superkompetent, og man har høye ambisjoner, men man vil ikke fremstå som for mye, man vil ikke bryte janteloven. Ja. Først og fremst så er det viktig å tilpasse søknaden. Altså, en av de største feilene er jo å bruke samme søknad og samme CV på alle jobbene du søker på. Så du må tilpasse, og i størst mulig grad, så langt som du kan dekke kravene i jobbannonsen, så må du beskrive det. Og så er det at dette med janteloven, at du kan skryte av andre, men du kan ikke skryte av deg selv i Norge. Og da er det mange som spør meg, ja, men hvordan skal jeg beskrive min egen kompetanse hvis jeg ikke kan skryte av seg selv, av meg selv? Så da kan jeg ta et eksempel da, at i min tidligere karriere så har jeg jobbet som programmerer, jeg er nemlig IT-utdannet, og hvis jeg skulle skryte av meg selv, så kunne jeg ha sagt at jeg er en utmerket programmerer. Men det ville være selvskryt, som nesten er tabu i Norge. Så alternativer til det er å være mer jordnær og mer beskjeden måte å beskrive det på. Så jeg kan skrive at jeg liker veldig godt å programmere. For noe man liker veldig godt å gjøre, og dette er knyttet til motivasjon, da viser vi også motivasjon for jobben, noe som er bra. Men når vi liker å gjøre noe, så er vi som oftest veldig gode til å gjøre det. Og dette vet arbeidsgiverne, så hvis jeg sier jeg liker veldig godt å programmere, så vil de med en gang tenke at jeg er flink til å programmere, uten at jeg trenger å si det selv. Ja, så dette er en subtil også, ikke sant? Ja, og dette er en subtil måte å si det på. Og så kan du alternativt si at jeg har 3 års erfaring som programmerer, for eksempel, som er helt jordnært. Altså, hvis det stemmer med virkeligheten, så er det ikke skryt. Så det er å vise at man ikke skryter av seg selv. Og så kan man skryte av andre, som jeg nevnte. Så du kan skryte, for eksempel så kan du si at jeg var i et fantastisk team. Sant? Da skryter du av teamet, og da gir du inntrykk av at du samarbeider godt med andre. Sant? Og sammen så oppnådde vi noen utmerkede programmeringsresultater. For da sier du at det var teamet som oppnådde vi resultatene, men det reflekterer jo indirekte på deg. Så dette høres veldig bra ut med norske ører. Ja. Så vi liker ikke å ha det for altså vi liker å være litt mer nøkterne her oppe i nord. Ja. Det kjenner alle. Ja, og det er forskning som viser at dette med måten å vise selvtillit varierer fra kultur til kultur. Så måten å vise selvtillit på for eksempel i USA, eller i Sør-Europa, eller Øst-Europa, det blir for mye i Skandinavia.
Det oppfattes ofte som harry, hvis man er litt sånn flashy. Ja, ja. I Det blir litt sånn vulgært, og så kan man lett tenke at den personen som skryter av seg selv, den mangler integritet. Og helt til slutt så får jeg også ofte spørsmål fra mine studenter om hvordan man skaffer seg venner i Norge, og gjerne også norske venner, da. Det er viktig at de er norske, det er i hvert fall det jeg får spørsmål om. Så hva kan du si om det sosiale livet for en som flytter til Norge for å jobbe? Mm. Ja, altså, vennskap mellom nordmenn, det er riktig det at det er på en måte litt vanskelig å skaffe seg venner, men når man først har fått venner i Norge, så er man venner over lang tid. Så vennskap i Norge er ofte veldig langsiktige. Og nordmenn skaffer seg venner på bestemte stadier, eller bestemte tidspunkt i livet, sånn typisk når de begynner på en ny skole, nytt universitet, eller i en ny jobb. Men så er det noen nordmenn som har problemer med altså, de er ikke mottakelige for å få nye venner, og det er nordmenn med små barn. For nordmenn med små barn, altså, det er veldig krevende å ha barn i Norge, fordi at begge foreldrene jobber som oftest fulltid etter at de er ferdig med fødselspermisjon. Og så har barna veldig mye aktiviteter på fritiden. Og det gjør at foreldrene er veldig opptatt. Så hvis du prøver å bli venn med en kollega på jobben som har små barn, så vil den kollegaen sannsynligvis ikke ha tid til å bli venn med deg. Så det er Rett og slett. tidsklemme kaller vi det for, ja. Så vi har til og med et ord for den tilstanden. Og da er det lurt å finne andre, altså hvis du skal prøve å bli venn med noen, finne noen som ikke er i en tidsklemme. Så unntaken for de som er i tidsklemme er hvis hvis du har barn på samme alder og bor i samme nabolag, for da kan foreldrene være sammen mens barna leker. Så det er... Men hvis du ikke har barn, for eksempel, så er det noen aktiviteter på jobben som man kan teste ut, og det er fredagspils og lønningspils. Altså, ordet er pils, men man trenger ikke drikke pils, man kan drikke hva man vil. Og fredagspils er altså om fredagen, og lønningspils, da har man det kanskje en gang i måneden, og kanskje etter man har fått lønning, for alkohol er jo så dyrt i Norge, så da kaller vi det lønningspils. Men poenget med det er å være sosial og treffe kollegaene utenom jobben. Men det er en del andre tips, og jeg vil anbefale, når man først er i Norge, nordmenn er veldig glad i naturen. Og det å utforske naturen, enten kan du gjøre det alene, nordmenn er ofte mye hyggeligere og hilser mye mer og småprater når man treffer de ute i naturen. Vi sier Men alle i skogen. Ja, men man kan også vurdere å enten bli medlem eller å delta på Den norske turistforening sine aktiviteter. Men ellers så anbefaler jeg å lese boken min, for i siste kapittel i boken, der skriver jeg en del om det å få venner i Norge. Selv om boken heter Kunsten å arbeide med nordmenn, så har jeg tatt med et kapittel om akkurat det, fordi at undersøkelser viser at det er faktisk krevende å få venner i Norge. Mange syns at det sosiale livet er vanskeligere enn de hadde tenkt før de kom til Norge. Men det handler vel altså da om å ha da en felles arena. Det er på en måte der man enklest for nordmenn. Ja. Så Så det hvis du har noen interesser, å oppsøke andre, altså hvis du for eksempel spiller tennis, så gå og spill tennis, altså finn en klubb eller noen andre som driver med det samme som deg. Og det er jo selvfølgelig veldig mange grupper på sosiale medier også, hvor man kan finne ting som har felles interesse. veldig bra. Så hvis du som synes på, hvis du som hører på, synes dette var interessant og vil lære mer, så igjen, da kan jeg anbefale denne boka, Kunsten å arbeide med nordmenn. Og jeg minner også om at Karin da har månedlige seminarer på Zoom om hvordan du kan møte det norske arbeidslivet. Så da kan du altså gå til
Alice Culture, eller følge altså aliceculture.com, var det? Eller følge Ja, Alice Culture men på de, Facebook. de månedlige seminarene, de annonseres på Facebook og LinkedIn. Ja, og de Så hvis er du gratis. følger Alice Culture der, så vil du bli invitert til disse seminarene sånn cirka en gang i måneden. Ja, og de var gratis, ikke sant? De er gratis, ja. Ja. Og sist, men ikke minst, så var denne samtalen en del av mitt lyttekurs, Business Listening 30 Day Challenge. Så du finner da lenke til alle disse sidene under videoen her i beskrivelsen. Så Karin, tusen takk igjen for at du ville stille opp. Tusen takk. Ha det bra. Takk for nå. Hei, hei.